Halla! Klokken er 8:30. Nei, jeg skal ikke stå opp. Jeg har ikke sovnet enda. Jeg la meg ganske tidlig, egentlig, etter å ha redigert videoen, og jeg var sinnssykt trøtt. Altså, sinnssykt trøtt. En halvtime etter jeg hadde lagt meg i senga, eller sånn, så fikk jeg så himla magesmerter. Sånn der skikkelig magesmerter som bare proppet på med smertestillende. Nå har det jo gått over delvis. Det sykeste nå er at jeg sitter og spiller en intro og sier «Hello, jeg har ikke sovet i natt», og så i det jeg snakker med dere så ringer Baste Fosen meg, kollegaen min, og spør om jeg kan komme og jobbe, fordi hun som egentlig skal være på jobb har ikke kommet. Så nå skal jeg på jobb, på Bastefaria. Shit. Ok, vet du hva, jeg må bare hive meg rundt, ja da, så stikker jeg på jobb. Da sitter jeg ned på kaja, venter på at Sara skal komme inn. Jeg tok og kjøpte meg et horn på butikken bare for å få i meg noe mat. Det er sånn rar ting jeg må når jeg skal jobbe, og det er liksom, jeg må ha mat før jeg drar på jobb. Nå vet ikke jeg hvor lenge jeg blir. Det positive er at jeg drar inn en par hundrelapper, liksom, hvis jeg blir et par timer. Der blir det noe ombord å lage sveler, dere. Kjøpte Battery Twisted. Den skal jeg poppe med en gang. Hallo, dere! Nå er klokken faktisk bare 1, og jeg fikk lov til å dra. Akkurat nå så har jeg ikke sovet på 24 timer, så da er det jo ganske greit å ha en som kommer og overtar. Fordi det jeg gjør nå, er at jeg reiser rett hjem. Jeg skulle vært i butikken og alt det greiene, men jeg bare dropper alle butikker og alt akkurat nå. Jeg reiser rett hjem, og så skal jeg prøve å sove noen timer, ass. Jeg har jo selvfølgelig ikke filmet mye på feria, men det er ikke så rart at jeg ikke har filmet mye på feria, fordi at jeg føler ikke at det er helt innenfor å gjøre det. Så derfor har jeg bare filmet litt, og jeg håper at det går greit. Vi er preiket til når jeg står opp igjen, vi nå, dere. It was the night before Christmas. I was closing down for business. En fin kopp kaffe der, dere. Jeg kan oppriktig ikke beskrive hvor trøtt jeg er nå. Klokken er 17:43. Jeg sto opp for en halvtime, tre kvarter siden. Som betyr at jeg da har sovet fra 1:30 til 5, cirka. Og det er den søvnen jeg har fått nå i dag. Derfor tar jeg meg en kopp kaffe også, som dere sikkert forstår, for jeg vet at mange har kommentert på det bare, jeg visste ikke at du drakk kaffe. Men jeg drikker kun kaffe når jeg trenger skikkelig energiboost, liksom. Planen min nå er å overleve resten av kvelden. Jeg skal ta så stikke bort og handle noen middagopplegg. En annen ting er at i morgen så må jeg på ribbejakt, fordi jeg har invitert til mini-julebord hos meg på fredag, siden julebordet vårt ble avlyst. Så det skal faktisk streames til julebordet vårt på fredag. Twitch.tv/missbetta. Og enn så lenge har Kim sagt at den kommer, Susanna, Bettus, Geir, og kanskje Senja. When the bell on the door more, and then time almost came to a stop, but somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, middagen min klar. Hjemmebakte pitabrød med salat, løk, agurk, og så ferdig stekt kylling som jeg bare varmet i ovnen. Mais og hamburgerdressing, det er det mest, synes jeg. Selvfølgelig en liten julebrus. Da er det oss da, dere! Stopper med litt salat. Jeg kutter liksom litt sånn ekstra salat og litt sånn ekstra alt, fordi da kan jeg eventuelt lage en salat etterpå, hvis jeg har noe til overs. Eller i morgen eller sånt. Og masse mais. Masse mais, oi. Er den fortsatt varme, de kyllingene her, da? Første måltid siden... Ja, tidtida. Og vel da jeg spiste. Jeg har sett at det har vært sånn greie på TikTok. Der folk setter seg ned,
og spiser og snakker til kamera og sier som eat with me, så er det en greie at noen som har vanskelig med å spise finner det lettere å spise med noen andre som spiser. Har noen av dere opplevd det? Nei, jeg får ta oss og spise i fred eller spise ferdig her, og så skal vi pakke litt julegaver etterpå, tenkte jeg. Nå skal det sies at jeg er jo ikke akkurat verdens flinkeste til å pakke inn gaver. Hva tror dere jeg driver og pakker inn nå? Hvis det er noen som faktisk gjetter riktig, sånn oppriktig, at noen faktisk klarer 100% å gjette riktig, selvfølgelig av de som ikke vet det her, for det er jo i hvert fall to stykker som vet det her, så skal jeg søren meg få en julesokk fylt av godis. Svaret må være kommentert i kommentarfeltet før fredag. Og dere må gjette riktig, for det finnes lignende gjenstand overalt. Det er jo innenfor en kategori. Oi. Ja, det er røyken, ja. Den tålte ikke noe, den her. Da får den bare sånn liten krusedull her. Dritstygg krusedull. Der var to gaver pakket inn. Fy søren, hvor vakkert det her blir! Jeg tror ikke jeg har sett noe bedre. Vet du hva man kaller det her? Kunst kaller man det her. Det her blir jo litt som potetgullposa. Sykt mye søppel og lite av gjenstand nede her. Når dere skriver fra til og fra lappet, skriver dere for eksempel til mamma hilsen, navnet ditt, eller fra. Sånn til mamma, fra, også navnet ditt, eller hilsen. Jeg skriver alltid hilsen, jeg. Nå skal jeg gjøre sinnssykt stygt, altså folk skjønner ikke hva det står der engang. Dette er First Price julepapir, første gang jeg har sett det i butikken. Den teipen her derimot er verre. Der har jeg pakket en annen gave til farmor. Den gaven der, og de tre gavene der. Så da er jeg ferdig med farmors sine gaver i hvert fall, og så har jeg pakket en gave til søstra mi. Og så har jeg en gave til mamma under der. Da er jeg ferdig med mamma sine gaver også, for tre av de som står der er til mamma også. Så det er greit å være ferdig med de da. Jeg mangler noen gaver, absolutt, men det begynner å nærme seg mål da, det gjør det. Jeg skal ta meg en tur på kjøpesenteret i morgen, tenkte jeg, og så se over om jeg finner noen gaver da. Jeg har vært ferdig med mamma, stefaren min, eller Robert. Søsteren min blir jeg ferdig med i morgen, tipper jeg. Og så er jeg ferdig med farmor. Men jeg er så trøtt, jeg vet ikke om dere ser det, jeg er så utslitt og trøtt. Jeg sover jo bare 3 timer i stad etter jobben igjen. Så jeg skal bare pakke inn en gave til, og så skal jeg gå og legge meg. Så jeg sier tusen hjertelig takk for at dere så på i dag. Jeg håper videoen falt i smak, selv om den kanskje var litt sånn, yeah. I morgen skal jeg en tur til legen, og så blir det kjøpesenteret, og så skal jeg ta lunsj med Kim, tror jeg. Ha det godt enn så lenge, sov godt og drøm søtt. And now I know.